the strongest of them all. Martin Ødegaard. Yo, folkens, og velkommen tilbake til episode nummer 29, altså 29 av Mission Martin. Og hva skal vi i dag? Jo, vi skal fortsette på vårt svært, svært dårlige opphold i første divisjon. Det har gått litt dårlig det siste, men jeg har store intensjoner om å snu skuta, snu på femøringen, snu formen, og rett og slett skyte rett i topp i første divisjon. Vi er nødt til å vinne dagens kamper for å bli værende. Det er såpass seriøst, liksom. Mye sånn tilsikter at jeg ikke kommer til å klare det, utifra gårdagens livestream på Flipklipp, er det blant annet de grunnene. Altså, ja, jeg tappte mot Marcus Bailey igjen, men Marcus er ingen dårlig motstander. Ikke tro at han ikke spiller FIFA, han spiller FIFA. Og to, jeg setter ikke mann på streken under sånne omstendigheter. Jeg sa, nå har jeg tapt for denne Pjanic på frispark i liksom golden goal-scenarioet. Altså, jeg setter ikke en mann på streken, det gidder jeg ikke. Ja, jeg gjør det for Champions, jeg gjør det i Mission Martin, men jeg gjør det ikke under sånne omstendigheter. Det er som en Champions League-finale. Ingen setter en mann på streken i en Champions League-finale i virkeligheten. Kall meg dum, men jeg kan meg selv fair. Så jeg kjørte fair play, det smalt i rødvi og videre, men det går fint, altså. Alle gode ting er tre, er ikke det de sier. Vi satser på det i hvert fall. Neste oppgjør, det er mitt. Men så går vi bort fra det og tenker mer på Mission Martin igjen, fordi nå skal jeg ikke ha en lang intro. Det er mange av dere som sier at jeg babler alt for mye. Det gjør jeg for så vidt, men det er gøy å bable. Jeg elsker å bable. Vi er på episode nummer 29. Hva skjer på episode 30, spør du? Jo, en livestream. Og hvis dere klinter like-knappen, så kommer det livestreamen da på fredag. Altså, jeg gleder meg. Jeg gleder meg voldsomt. Vi er nødt til å få litt fortgang på dette her. Vi mangler et par missions utifra det jeg har sett. Vi kan ikke vinne første divisjon i løpet av denne episoden eller neste. Noe som vil si at vi ikke klarer å tangere rekorden på fullført serie innen 32 episoder, er jeg ganske sikker på. Men rekord er ikke det viktigste. Det viktigste er å fullføre serier, og derfor må vi vinne. Vi må også score et par langskudd, og også et trickshot. Så klin til like-knappen, la oss si 2000 likes for at alt dette skal skje. Ellers så går vi rett og slett inn i første divisjon, og la meg bare vise dere min helt nye stjernespiller i laget. Boom! Selvfølgelig er det chileneren selv. Det er ikke Alexis Sanchez, det er Arturo Vidal. Jeg har enda ikke brukt den på FIFA, utrolig nok. Men han er alltid den gjengangeren som bare er OP hvert eneste år. Han her kan gjøre alt. Han er den ultimate box-to-box midtbanespilleren, etter min mening i hvert fall. 77 tempo er den dårligste staten, og det sier sitt. For et kort Vidal har, og jeg betalte 80k for det. Hvis jeg ser her på min notisblokk, så mangler vi da to trickshots. Vi mangler null ride, den har vi fullført. Vi mangler én målinvolvering på dødball. Og ellers så mangler vi ydmyke. Vi mangler 8 regnskudd. Ok, det er ganske mye. Griezmann er da også ny i stallen. Han har gått ned veldig i pris, egentlig begge to. Så ja, det er egentlig litt bad, men ja, jeg er rik, det går helt fint. Vi har ett usselt poeng på 4 spilte kamper. Det er veldig, veldig flaut etter min mening. Men hvis vi tar alle 3 poengene i dagens episode, ender vi opp på 10. Vi har da etter det 3 kamper igjen, og da må vi vinne totalt sett 1 og 1 uavgjort. Vi har råd til 1 tap, med andre ord. 1 tap, hvis ikke så er vi rett og slett ned i andre divisjon igjen. Laget er sånn som det alltid har vært, med unntak av Casemiro. Jeg måtte offre informversjonen hans for å få tak i Arturo Vidal, men ellers så er laget solid, og jeg har stor tro på det. Laget vi kommer opp mot da i første kamp er et veldig solid BPL-lag. Det er de standardvalgene med også en man of the match sånn. Det er svært solid, og jeg må si at jeg er litt stresset framfor den kampen her. Den er veldig viktig å få under beltet nå på starten. Kom igjen da, nå må vi liksom snu om det greiene her. Boom! Ok, greit. Fokus. Det er dypt inn i fokussonen nå, men det er god scoring. Det starter faktisk med Martin Ødegaard, så er det Carrasco, og så er det Griezmann som avslutter et veldig klønt angrep, rett og slett. Også en av grunnene til at jeg ikke kommenterte, for jeg skjønte ikke hva som skjedde. Nei, heng min sønn her igjennom, heng min sønn her igjennom, heng min sønn! Brenner han eller skårer han? Det gjenstår å se. Jeg har ikke sjans. Det er så unødvendig. Det er skikkelig dårlig forsvarsspill fra min side. Jeg legger ikke noe på forsvaret mitt. Jeg legger det på meg selv. Ødegaard prøver å finne Griezmann. Han gjør det på utsøkt måte. Legger den innover til Ødegaard igjen. Ødegaard går for scoringa. Boom! Det er Martin Ødegaard! Det er dritlenge siden han har vært involvert med en så vital scoring. Men det der er så veldig, veldig godt plassert. Courtois, du har ikke sjans, bror. Dessverre innenfor 16 meter, men vet du hva? Nå skal vi bare gå for seieren. Vi må klare oss i første divisjon. Hallo. Vet du hva? Det der er bullshit. Det er elendig.
Det der er så flaks. Hvis jeg skårer nå, herregud, så uendelig mengde flaks. Altså, jeg blir flau. Det er ikke en passning engang, og keeperen min tar steken. Du kan jo ikke gjøre en dritt. Hva er galt med laget her? Arturo Vidal, Arturo Vidal. Nå dribler vi av Martial, så går vi for langskuddet. Boom, langpoppen. Å, herregud, Vidal, nå har jeg skrytet deg til skyen og videre, og så gjør du det der. Å, setter til pause. Det er grisjev, det greiene her, og det er viktig å få til en trepoenger, om ikke uavgjort. Altså, en av de er nødvendig. Spillet er fabelaktig. Vi har Arjen Robben. Han går innover i banen. Veldig bra, Robben. Veldig bra. Finner Arturo Vidal. Der klinker det. Altså, det er Bayern-duoen. De kombinerer fint, og der har vi skåringa. Skal ikke ljuge. Det er mye løkk og heldigheter som er der, men når vi kommer til det kliniske punktet, og det er skuddet, så er vi der. Viktig. Ikke drite oss ut og slippe flere mål nå, da. Casemiro, Casemiro prøver å finne en vannmann. Ja! Arturo Vidal! Han er din signering etter bymannen. Han skårer! Å, gud, så deilig. Det er så digg når signeringene klapper, og han skårer sitt andre for dagen fra midtbaneposisjonen. Hva sa jeg? Box to box matchvinner. Kampen er over. Deilig! Endelig litt å glede seg over. Det her var en seier som satt så langt inne, og den er så deilig. Vidal får et fantastisk menneske. Fullt fortjent at han karer til sammen for matchen. 9,3 på han, 9 på Ødegård. Altså, det er et solid, solid lag vi bygger her. Statsmessig er det helt fortjent. Altså, det bykker begge veier, men jeg har den lille, lille, lille ekstra detaljen, og det er så deilig at det klaffer. Der har vi 4 poeng. Veldig ekstremt viktig seier. Den der var livsnødvendig, faktisk. Vi har nå 4 poeng. Vi er nødt til å ta de to andre også. Hvis ikke, så har vi et relativt slimt utgangspunkt fremfor neste episode. Jeg har smelt på et Team Fitness-kort. Vi er klare for... Oi, hva en som måtte komme oss! Oi, oi, oi! Han her er garantert en City-supporter, for det var Joe Hart, størselig Joe Hart fra Torino i mål. Men herregud, for et lag ellers. Det er så mange spesialkort, og jeg må passe på, for det her kan fort bli skummelt. Hva er det med det laget her? Han bare kommer fremover i bøtter og spann. Altså, hvordan? Ah! Det er vanskelig, ass. Det er dritvanskelig. Goddammit, han skårer. Det er helt fortjent. Men altså, vi må bare fokus. Stemmen er altså veldig hes for de som lurer. Jeg streamet i 5 timer i går. Det er latterlig, faktisk. Det er faktisk latterlig. Ja, han er god, men han er ikke så god. Å, jeg vet ikke om dette er stegen eller hva som er greia, men det der skal faktisk ikke skje. Det er utenfor 16-meteren fra et sånn vinkel. Ta stegen, stepper opp! Det er ikke så mørkt, men det er ganske mørkt. Jeg må bare skru på cella, score mål, rett og slett bare... Være med klinisk. Ok, ok, ok. Her har vi den. Her har vi den. Den skal sitte. Boom! Ok, greit. Det er game on. Carrasco og Antoine Griezmann. Det er konteringsfotball. Forbanna direkte. Du har 3 bak. Du må passe på, kompis. Men jeg sier ikke nei takk. Det er game on. Kom igjen nå, da. Det er så god passning. Øy, øy, øy. Det er rett kort. Ut med en, ut med en. Martin med en verdensklasse passning. Company når er ferdig. Ut med en. Ja, den er viktig. Det er latterlig dårlig av keeperen. Åh, hva er det der for noe? Det er et kjerne å ta segen. Bra jobba. Ok, her har vi Robben, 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 Robben. Veldig bra, Robben. Boom, for en scoring. Kan vi få til noe? Det gjenstår å se. Det er i hvert fall bunnsolid. Assist fra Martin. Det er veldig godt gjort. Altså, Ronaldo chop og bare kørner den rundt. Standard, standard Robben-scoring. Det er så irriterende resultat. Ikke bare hadde han 10 mann, men altså, jeg burde fått noe mer ut av det der. Det er så bad. Om ikke Company hadde taklet Griezmann der, kanskje jeg hadde scoret, men det blir bare spekulasjoner. Vi må rett og slett bare null til oss. Gå inn i neste kamp. Vi har ikke råd til å tape enda en. Vi må vinne de resterende. Slash, får jeg en uavgjort. Wow. Dagens siste kamp. Vær så snill. Vær noe aktivt. Ja, det er Premier League-laget. De kommer tilbake og hjemmesøker meg. Hvis du lurer på hva jeg spiser, så spiser jeg noe sånn drops. Jeg vet ikke hva det er, men for godt. Han her har peiling, det vet jeg. Han hadde kjemistille på hele gjengen. Han hadde Player of the Month-kort. Han hadde Martial som spiss. Altså, det her er skummelt. Men fy, så viktig den er. Kom igjen, folkens. Veldig bra. Veldig bra, Ødegaard. Prøver å finne Vidal. Arturo Vidal finner den ut til da, Robben. Robben går innover i banen. Går for å finne neste skuddet. Boom! Hvordan bommer du? Se på Ødegård der! Ødegård, den der er din! Altså, så dere det? Ødegård bare skjermet som en gud! En av de bedre assistene til Martin Ødegård, så jeg bare holder den unna. Leter etter Robbo, der finner han Carrasco som tar seg løptur igjennom, vet du. Hæ? Altså, Ter Stegen slenger som en skilpadde på 933 år. Hva er det der for noe? Den er så fin, Philip Luiz. Den er så fin. Carrasco, fortsitt andre. Boom, tjekkalakka. Måten han køler den inn rundt keeperen, altså. Formidabelt er det. Og vi leder på ny. Fokus, Randulle. Det var også det siste som skjedde på pause. 2-1. Vi har statsmessig til vår fordel, men fremdeles så har han ballbesittelsen. Nei, det kommer ned på marginer, det greiene her.
Terstegen, du så forfattelig dritt. Se på det der, han faller i en kilometer i timen. Hva det her for noe? Hva skjer der? Du taper en hodeduell, å fy! Det ikke min feil engang, det bare en hel mongolid gjeng i forsvar. Hva gærent? Nå håper jeg du tuller, hva som skjer der? Å herregud! Ter Stegen er elendig! Her kampen over, ja. Yes, nedrykk er et faktum. Vi rykker ned igjen til andre divisjon. Ikke bra, folkens. Ikke bra i det hele tatt. Bare se på statsa. Hva skal til for at jeg skal score på det drittspillet her? Jeg synes det er så ufortjent. Jeg synes faktisk det er så ufortjent at vi rykker ned nå. Det er så piss! Så folkens, så kjipt som det kan se ut, så blir jo sesongen av Mission Martin lenger da. Det er jo et positiv. Videre så er det bare å klikke like-knappen for en ny livestream. Jeg skal skjerpe meg. Det er et eller annet jeg må gå i meg selv. Men ting er her, ting går ikke så bra for meg, for Arsenal, for Odd, for noen per dag dato. Det er et sant H. Men sats på at formen kan komme seg litt bedre. Stemmen min, som dere hører, kommer ikke til å bli bedre med det første, så... Det må dere bare leve litt med, ellers så har jeg vært Adulle, du har vært en særlegende, og vi vil snakkes i morgen i en annen video, og på fredag, bye bye. Snakes!